Kristiansand-kameratene. Fortell litt hvem dere er. Nei, vi er da et nyoppstartet fotballag her i Kristiansand, som er en klubb som baserer oss på kristne verdier, og ønsker da at vi skal være et lys her i fotball Agder, og kunne være et miljø der vi står for inkludering, samhold og nestekjærlighet. Hvordan var det dere ble til da? Dere er ganske nye. Ja, nei, det begynte rett og slett med at når jeg flyttet ned her og skulle bli student i byen, så kjente jeg det ristet litt i fotballbeina. Og jeg har jo spilt på Tlebø, som er et kristen fotballag på Jæren. Og jeg tenkte at det må jo finnes et fotballag her også, som står litt på kristne verdier og sånn. Men det var det jo ikke, så da tenkte vi da må vi starte et selv. Så etter å ha forhørt meg med noen kompiser og sånn, så var vi rett og slett i gang med å søke og sånn. Og da var det ingen vei tilbake etterpå. Det har vært mye engasjement, hørte jeg, på kamper og rundt hele. Ja, bare den første seriekampen vi hadde, så var det jo nesten 100 mann som kom og så på. Så det er jo egentlig helt fantastisk. Veldig kjekt å se, og heia ro blir satt i gang, og ja, du hører bare folk smile og er glade når de snakker rundt laget. Og det er et sånn type idrettskultur vi er veldig glade for å ha, og håper at det fortsetter i fremtiden. Du, er det sånn at man må være kristen for å spille her, dette laget? Absolutt ikke. Vi ønsker jo å være en arena hvor hvem som helst kan komme for å komme. Både om du er kristen eller hva du ønsker å tro på. Og så skal du få bli tatt imot med åpne armer. Og det som vi ønsker kanskje å være, det er at det er en arena hvor vi som kristne kanskje blir kjent med studiekammerater og kompiser. Og så kan vi invitere dem på trening, de som ikke er kristne også. Og så kan de få bli kjent med et kristen miljø, og kanskje da etter hvert når de føler seg mer trygge på oss og kjenner at nei, det er faktisk ikke så ukult å være kristent, så kan de komme med spørsmål og så tar vi det litt derfra, så blir det kanskje en litt mildere overgang til kristentroen for deres del da, hvis de kommer så langt. Men så er det jo også mulig å bare være med for å spille fotball og ha det gildt. Hvordan har det gått til nå da? Nei, det er godt til at vi er nå 75 herrespillere på laget, så det har jo vokst helt ekstremt. Veldig kjekt å se engasjement rundt laget, og ja, nå har vi jo spilt 3 seriekamper også. Ingen av dem er spesielt godt resultat, 2 tap og 1 du har gjort, men det er kult å se at klubben vokser, og det viser jo bare at det har vært behov for en sånn klubb i Kristiansand. Så håper vi jo at det går en bedre vei sportslig etter hvert. For dere måtte da starte i 6. divisjon siden dere var helt nye. Ja, det måtte vi. Men vi sier jo sånn at startet bare ned, vi er på vei opp.